koner, jeg skal vise dere rundt her da. Dette er min by, jeg bor her, jeg har gått her. Takk for det. Så er det at jeg skal møte noen i dag, kjøpe en tegneserie. Ok, det var bare en fin. Jeg kjenner. Hei, det er en tegneserie. Bare vent litt til at jeg kommer tilbake. Hei, du, hvor er tegneserieboken min? Ok, gå og kjenne. Han er så jommete. Han feis i bakken min. Ha det. Så morsom. Oi, var det som gjør det, ja? Ok. Så kult. Det er jo det med flyet, ja. Jeg elsker flyet. Hei, du. Hvor er den? Hvor er den nå? Jeg vet ikke. Den er henne med det der huset. Så kult.